Leksjon 1. Matlagingseventyr. Hei Anna, jeg fant en ny oppskrift jeg vil prøve. Stor. Da skal jeg prøve å lage det i morgen. Hei John, det høres spennende ut. Hva planlegger du å lage mat? Det er en hjemmelage lasagne. Jeg har hørt det er deilig og perfekt for en familiemiddag. Lasagne er en klassiker. Fortell meg hvordan det blir. Har du alle ingrediensene? Det gjør jeg. Jeg må bare passe på at jeg har nok ost og saus. De er essensielle. Planlegger du å legge til noen spesielle ingredienser? Jeg kan kaste i litt spinat for ekstra smak og næring. Det er en fantastisk idé. Det vil legge til en fin touch. Hva vil du servere med den? Jeg tenker på en enkel sidesalat for å balansere måltidet. Leksjon 2. Planlegging av et prosjekt. Morgen Anna, jeg har nettopp fullført en prosjektplan, og jeg synes den er utmerket. Hei John, så hyggelig å høre. Det høres ut som du dekket alle basene. Ja, jeg sørget for å inkludere tidslinjer, ressursallokering og potensielle utfordringer. Imponerende. Å ha en detaljert plan kan forbedre prosjektresultatene betydelig. Nøyaktig. Det bidrar til å holde alle på linje og bevisst deres ansvar. Har du noen spesifikke strategier i tankene for å takle potensielle utfordringer? Jeg planlegger å holde regelmessige innsjekkinger for å løse problemer etter hvert som de oppstår. Det er en smart tilnærming. Kontinuerlig kommunikasjon kan virkelig bidra til å holde prosjektet på rett spor. Absolutt. Jeg er spent på å se hvordan alt utfolder seg. Leksjon 3. Anbefalinger for treningsrutiner. Hei Anna, jeg har tenkt på å starte en treningsrutine. Har du noen anbefalinger? Hei John, vel, det avhenger av dine preferanser. Leter du etter noe intenst eller mer avslappet? Jeg foretrekker noe balansert, som inkluderer både kondisjonstrening og styrketrening. Det er et godt valg. En blanding kan bidra til å forbedre den generelle kondisjonen. Hvor mange dager i uken kan du forplikte deg? Jeg kan klare meg omtrent 4 dager i uken, med fokus på ulike muskelgrupper. Det høres effektivt ut. Du kan trene styrke på 2 dager og kondisjonstrening på de 2 andre. Nøyaktig. Jeg vil også inkludere noen spenstøvelser. De er så viktige for restitusjon. Definitivt. Yoga eller tøyingsøkter kan virkelig forbedre fleksibiliteten din og bidra til å forhindre skader. Jeg skal sørge for å inkludere dem også. Takk for råd. Leksjon 4. Opprettholde perfekt stand. Morgen Anna, jeg lærte nylig om viktigheten av å holde gjenstander i perfekt stand. Hei John, det er et spennende tema. Hva slags varer er det du sikter til? Jeg snakker om både personlige eiendeler og husholdningsapparater. Å holde dem i god form kan forlenge levetiden. Absolutt. Regelmessig vedlikehold forhindrer kostbare reparasjoner på langs. Har du noen erfaring med det? Ja, jeg forsømte sykkelen min en stund, og det endte med at den trengte omfattende reparasjoner. Det er uheldig. Jeg har hatt lignende erfaringer med apparater.
Det er imponerende hvor små problemer kan eskalere. Faktisk. Å holde seg proaktiv er nøkkelen. Hva er noen vedlikeholdstips du anbefaler? Regelmessig rengjøring og rettidig service kan gjøre underverker. Det er også gunstig å følge produsentens retningslinjer. Godt råd. Jeg har lært at å være oppmerksom på detaljer kan spare tid og penger i det lange løp. Absolutt. En liten innsats går langt i å bevare tilstanden til eiendelene våre. Jeg er inspirert til å være mer påpasselig med vedlikehold nå. Leksjon 5. Lage med tekstur. Hei Anna, jeg har utforsket måter å forbedre håndverksprosjektene mine med papir og pynt. Hei John, det høres spennende ut. Hvilke spesifikke teksturer vurderer du? Jeg vil legge til litt tekstur på utklippsboksidene mine. Jeg tror det vil gjøre dem mer visuelt tiltalende. Flott idé. Har du tenkt på å bruke materialer som stoff eller blonde som pynt? Ja, stoff kan legge til et nydelig taktil element. Jeg vurderte også å bruke teksturert kartong. Teksturert kartong er et fantastisk valg. Det kan skape dybde og interesse for designene dine. Nøyaktig. Jeg vil også inkludere noen naturlige elementer som tørkede blomster. Hva synes du? Det ville vært vakkert. Naturlige elementer kan gi et unikt og organisk preg til prosjektene dine. Jeg er enig. I tillegg er det en fin måte å tilpasse utklippsboken med minner fra naturen. Faktisk. Personlige berøringer gjør ethvert håndverk mer meningsfylt. Har du begynt på utklippsboken din ennå? Ikke ennå, men jeg er ivrig etter å samle alt materialet mitt og begynne den kreative prosessen. Leksjon 6. Å gjøre opp regningen. Hei Anna, jeg lurte på de forskjellige alternativene som er tilgjengelige for å gjøre opp en regning på restauranter. Hei John, det er et viktig tema. Hvilke alternativer er du kjent med? Jeg vet at noen steder godtar kontanter og kredittkort. Finnes det andre metoder? Mange restauranter godtar nå mobilbetalingsapper også. De er ganske praktiske. Det er sant. Bruk av apper kan fremskynde betalingsprosessen. Foretrekker du en metode fremfor en annen? Jeg foretrekker kredittkort for belønningene, men kontanter er nyttige for mindre, lokale spisesteder. Det gir mening. Noen mennesker synes det er lettere å spore utgifter med kredittkort også. Nøyaktig. Alt handler om bekvemmelighet og personlige preferanser. Har du noen gang støtt på problemer mens du betaler? En gang ble kortet mitt avvist på grunn av en teknisk feil. Det var ganske flaut. Å nei. Det kan være vanskelig. Det er alltid lurt å ha et alternativ betalingsalternativ i tilfelle. Absolutt. Jeg har lært å bære litt penger for uventede situasjoner. Leksjon 7. Motevalg i pastellfarger. Morgen, Anna. Jeg ser etter forslag til pastellfarger til en kjole jeg vil kjøpe. Hei John, pastellfarger er nydelige. Hva slags kjole vurderer du? Jeg tenker på en lyseblå kjole i A-linje. Jeg tror det vil være perfekt til våren.
Det høres vakkert ut. Lyseblå er en så forfriskende farge. Det ville passe mange anledninger. Ja, og jeg liker hvordan den kan kles opp eller ned. Har du noen andre fargeforslag? Hva med en myk lavendel? Det er en trendy pastell og tilfører et nydelig preg av eleganse. Det er en god idé. Lavendel vil komplementere den lyseblå fint hvis jeg bestemmer meg for å mikse og matche. Nøyaktig. Pastellfarger kan skape et harmonisk og stilig utseende sammen. Har du prøvd noen kjoler ennå? Ikke ennå, men jeg planlegger å besøke en butikk denne helgen for å prøve noe. Jeg er spent. Leksjon 8. Budsjettjusteringer. Hei Anna, jeg har gjennomgått vårt nåværende budsjett, og jeg la merke til at noen utgifter har økt litt. Hei John, små økninger kan være håndterbare. Hvilke spesifikke områder er berørt? Hovedsakelig innen rekvisita og verktøy. Jeg tror vi må justere budsjettet deretter. Det gir mening. Har du tenkt på å omdisponere midler fra mindre kritiske områder? Ja, jeg tror vi kan redusere utgiftene til skjønnsmessige poster. Det er viktig å prioritere viktige utgifter. Absolutt. En strategisk tilnærming kan hjelpe oss å holde oss innenfor våre økonomiske mål. Hvor ofte anbefaler du å gå gjennom budsjettet? Jeg foreslår månedlige vurderinger for å sikre at vi er i rute og kan gjøre rettidige justeringer. Det høres lurt ut. Regelmessige evalueringer kan hjelpe oss med å identifisere trender og tilpasse oss proaktivt. Synes du vi bør involvere teamet i denne prosessen? Å involvere teamet kan gi verdifull innsikt og fremme en følelse av eierskap over budsjettet. Leksjon 9. Kraften til målrettet annonsering. Hei Anna, jeg har undersøkt konseptet med målrettede annonser og deres effektivitet i markedsføring. Hei John, målrettede annonser er et kraftig verktøy. De hjelper bedrifter å nå spesifikke kundesegmenter mer effektivt. Nøyaktig. Ved å analysere kundedata kan bedrifter skreddersy budskapene sine for å få resonans hos den rette målgruppen. Det er sant. Personlig tilpasset annonsering fører ofte til høyere engasjement og konverteringsfrekvens. Har du sett et eksempel på dette i aksjon? Ja, jeg har nylig mottatt annonser for produkter jeg søkte etter på nettet. Det føltes nesten uhyggelig. Det er det fine med målrettet annonsering. Det kan skape en sømløs handleopplevelse for forbrukere. Tror du det er noen ulemper med denne tilnærmingen? Noen forbrukere kan finne det invasivt eller føle at deres personvern er kompromittert. Det er en delikat balanse for markedsførere. Jeg er enig. Åpenhet er avgjørende for å bygge tillit hos kundene mens du bruker målrettede annonser. Hvordan tror du bedrifter kan oppnå det? Ved å tidlig kommunisere hvordan data brukes og tilby fravalgsalternativer, kan bedrifter respektere forbrukernes preferanser. Leksjon 10. Prioritering av trivsel. Hei Anna, jeg har tenkt på hvor viktig det er å prioritere vår velvære i det siste. Hei John, det er et viktig tema. Hva fikk deg til å fokusere på trivsel? Jeg innså at jeg ofte setter andres behov foran mine egne, noe som kan være drenerende. Det er forståelig. Det kan være tøft å ikke ville opprøre noen. Hvordan planlegger du å balansere det?
Jeg tror det er avgjørende å sette grenser. Det er greit å si nei noen ganger, ikke sant? Absolutt. Å si nei kan faktisk føre til sunnere forhold i det lange løp. Nøyaktig. Jeg vil sikre at jeg er mentalt og fysisk frisk. Har du funnet effektive måter å prioritere ditt velvære på? Ja, jeg trener mindfulness og tar pauser for å lade opp. Det utgjør en betydelig forskjell. Det høres gunstig ut. Jeg kan prøve å inkludere noen mindfulnessøvelser i rutinen min. Definitivt. Det lar deg koble til deg selv igjen og redusere stress. Hvilke andre praksiser vurderer du? Kanskje planlegge regelmessig nedetid og delta i aktiviteter jeg liker, som lesing eller fotturer. Det høres ut som gode ideer. Å nyte hobbyer kan gi en flott flukt og forbedre den generelle lykke. Jeg er glad for å implementere disse endringene og fokusere mer på mitt velvære. Leksjon 11. Knytte og skape minner. Morgen, Anna. Jeg reflekterte over viktigheten av å tilbringe tid med mine kjære for å knytte bånd og skape minner. Hei John, det er en så vakker tanke. Hva utløste denne refleksjonen? Jeg deltok nylig på en familiesammenkomst, og det minnet meg på hvor spesielle disse øyeblikkene er. Absolutt. Familiesammenkomster skaper varige forbindelser. Hvordan var stemningen på samlingen? Det var levende og fylt med latter. Alle delte historier, noe som var hjertevarmende. Det høres fantastisk ut. Å dele historier kan virkelig styrke bånd og skape en følelse av tilhørighet. Ja. Det er også en tid da vi alle kommer sammen for å feire våre unike opplevelser. Nøyaktig. Har du planlagt noen kommende samlinger eller arrangementer? Ja, vi planlegger en helgegrill snart. Jeg gleder meg. Det er spennende. Grilling er perfekt for å binde sammen over deilig mat og gode samtaler. Jeg gleder meg til å skape flere minner med familien min. Leksjon 12. Moro med venner. Hei Anna, jeg har tenkt på hvor gøy det er å bare jobbe og henge med venner. Hei John, det høres herlig ut. Hva liker du å gjøre med vennene dine? Vi har ofte spillekvelder eller går ut for å spise. Det er en fin måte å slappe av etter en travel uke. Det høres ut som en eksplosjon. Noen spennende planer med vennene dine på vei? Vi planlegger en tur neste helg. Jeg gleder meg veldig. Det er fantastisk. Vandring er en fantastisk måte å få kontakt med naturen og hverandre. Nøyaktig. Dessuten er det en fin måte å holde seg aktiv på. Har du noen favoritt utendørsaktiviteter? Jeg liker å sykle og besøke lokale parker. Det er forfriskende å være ute. Absolutt. Utendørsaktiviteter kan forringe sinn og kropp. Kanskje jeg blir med deg på en sykkeltur en gang. Det ville jeg elsket. Det er alltid gøy å utforske nye stier sammen. Jeg gleder meg til å planlegge flere utflukter med venner. Leksjon 13. Livet som NBA-superstar. Hei Anna, jeg leste nylig om livet til NBA-superstjerner og hvordan det endrer seg etter pensjonisttilværelsen.
Hei John, det er et spennende tema. Hva syntes du var mest interessant? Jeg lærte om Maciek Jonsson, som ironisk nok ble en talsperson for sikker sex etter at han ble pensjonist. Det er fascinerende. Den viser hvordan idrettsutøvere kan påvirke sosiale problemer selv etter at idrettskarrieren er over. Nøyaktig. Hans overgang fra et basketballikon til en helseadvokat er ganske bemerkelsesverdig. Hva tror du motiverer idrettsutøvere til å engasjere seg i slike saker? Jeg tror de ønsker å gi tilbake til samfunnet og øke bevisstheten om viktige saker. Det er inspirerende. Det er det virkelig. I tillegg har de en plattform som kan nå millioner, noe som gjør budskapet deres kraftig. Absolutt. Synes du flere idrettsutøvere burde følge i hans fotspor? Ja, jeg tror at å bruke deres berømmelse for positiv endring kan etterlate en varig arv. Det oppmuntrer fansen til å handle også. Leksjon 14. Utforske håndlaget håndverk. Morgen, Anna. Har du noen gang tenkt på å kjøpe håndlaget håndverk? De kan være så unike. Hei John, det høres interessant ut. Hvilke typer håndlagde håndverk sikter du til? Jeg tenker på ting som keramikk, smykker og tekstiler. De har ofte et personlig preg. Jeg elsker den ideen. Håndlaget håndverk forteller en historie og støtter lokale håndverkere. Hvor kan jeg finne dem? Du kan finne dem på lokale håndverksmesser, håndverksmarkeder eller til og med nettplattformer som Etsy. Etsy er et flott alternativ. Det er utrolig hvor mange talentfulle skapere det finnes. Har du kjøpt noe derfra? Ja, jeg kjøpte et håndmalt krus en gang. Det ga en fin touch til kjøkkenet mitt. Det er fantastisk. Håndlagde gjenstander kan virkelig forbedre oppholdsrommene våre. Har du noen anbefalinger til spesifikke selgere? Jeg foreslår at du ser etter selgere med gode anmeldelser og en unik stil som appellerer til deg. Leksjon 15. Uforglemmelige reiseopplevelser. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan reiser kan fordype oss i forskjellige kulturer. Hei John, det høres spennende ut. Å reise fører ofte til uforglemmelige opplevelser. Hvilke steder tenker du på? Jeg vil gjerne besøke Japan. Blandingen av tradisjon og modernitet er fascinerende. Japan er et godt valg. Kulturen, maten og landskapet er virkelig unikt. Har du begynt å planlegge reisen? Ikke ennå, men jeg vil legge disse reiseplanene snart. Hva med deg? Noen reiseambisjoner? Jeg har alltid ønsket å utforske Italia. Kunsten, historien og maten er utrolig tiltalende. Italia ville vært fantastisk. Tenk deg å rusle gjennom Roma og smake på autentisk pasta. Nøyaktig. Det blir en uforglemmelig opplevelse å nyte den lokale kulturen og tradisjonene. La oss lage disse reiseplanene sammen en dag. Å utforske nye steder er alltid morsommere med en venn. Leksjon 16. Lørdag handling av dagligvarer. Hei Anna, har du lagt merke til hvor overfylt matbutikken blir på lørdager? Hei John, ja, det er alltid travelt. Det virker som om alle er ute og handler for uken. Nøyaktig.
De fleste barn gleder seg til lørdag fordi det ofte betyr familieutflukter eller morsomme aktiviteter. Det er sant. Det er som en minifeiring for dem etter en lang skoleuke. Husker du hva du likte å gjøre på lørdager som barn? Jeg elsket å gå på butikken med foreldrene mine og plukke ut snacks. Det føltes som et eventyr. Jeg kan relatere. Det var alltid spennende å hjelpe til med handlelisten og velge godbiter. Ja. De små øyeblikkene gjorde at dagligvarehandelen føltes spesiell. Tror du at spenningen fortsatt eksisterer for barn i dag? Jeg tror det gjør det, spesielt hvis foreldrene gjør det til en morsom opplevelse. Kanskje ved å la dem velge et nytt element å prøve. Det er en god idé. Å gjøre dagligvarehandel interaktive kan fremme et positivt forhold til mat. Leksjon 17. Historiske figurer i kanadisk historie. Morgen, Anna. Jeg har lest om general Isaac Brock og hans tilknytning til kanadisk historie. Hei John, det høres fascinerende ut. Hva har du oppdaget om ham? Han spilte en viktig rolle i krigen i 1812 og hjalp til med å forsvare Canada mot amerikanske styrker. Ja, jeg husker jeg hørte om ham. Hans lederskap var avgjørende i den tiden. Er det noen historiske steder knyttet til ham? Absolutt. Queenstown i nærheten, hvor han kjempet, har historiske hus som feirer arven hans. Det er utrolig. Jeg tror Lyra Secord også er en viktig figur knyttet til den historien, ikke sant? Nøyaktig. Hun er kjent for sin modige reise for å advare britiske styrker om et forestående amerikansk angrep. For en modig handling. Det er utrolig hvordan disse historiske figurene bidro til å forme Canada. Ja, historiene deres minner oss om ofrene som ble gjort for vår nasjons frihet. Vi bør definitivt besøke disse historiske stedene en dag. Leksjon 18. Samlere og deres skatter. Hei Anna, jeg har utforsket samlernes verden og de unike gjenstandene de setter pris på. Hei John, det høres spennende ut. Hvilke typer gjenstander brenner samlere vanligvis for? Jeg har kommet over samlere av kniver, trikk og andre minner som ofte dekorerer nordamerikanske hjem. Det er interessant. Samling kan være en fascinerende hobby, spesielt når det er knyttet til personlig historie eller kultur. Nøyaktig. Hvert element forteller en historie og kan fremkalle minner eller følelser. Samler du på noe? Jeg samler ikke aktivt, men jeg liker å beholde gamle postkort og brev. De har sentimental verdi. Det er fantastisk. Postkort kan fange vakre øyeblikk i tid. Har du vist dem i hjemmet ditt? Ja, jeg har en liten gallerivegg dedisert til dem. Det vekker samtaler når gjester kommer på besøk. Det er en kreativ måte å vise frem samlingen din på. Det er utrolig hvordan samleobjekter kan berike våre rom og liv. Leksjon 19. Teaterfestivaler i Ontario. Hei Anna, jeg har lest om Ontarios teaterfestivaler, og de regnes som noen av de største i verden. Hei John, det er fascinerende. Hvilken festival fanget din oppmerksomhet mest? Stratford-festivalen skiller seg ut. Den er kjent for sine enestående produksjoner og tiltrekker seg talenter fra hele verden.
Ja, det har jeg hørt om. Det er imponerende hvordan denne lille byen har vokst til et kulturelt knutepunkt. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan en liten by kan være vertskap for slike høykvalitetsforestillinger. Har du noen gang vært på noen festivaler? Jeg deltok på showfestivalen for noen år siden. Stemningen var livlig, og forestillingene var eksepsjonelle. Det høres fantastisk ut. Å oppleve Live Teater i slike vakre omgivelser må ha vært minneverdig. Det var det virkelig. Blandingen av historie og kunst skaper en unik atmosfære. Har du tenkt å besøke noen festivaler snart? Jeg håper å besøke Stratford-festivalen i sommer. Jeg vil fordype meg i teateropplevelsen. Leksjon 20. Utforske nye partnerskap i utlandet. Morgen, Anna. Jeg har vurdert måter å utvide virksomheten vår på, og utforske nye partnerskap i utlandet høres ut som en god idé. Hei John, det er en interessant tilnærming. Hvilke regioner tenker du på for potensielle partnerskap? Jeg tror det kan være fordelaktig å se på markeder i Europa. De har stor etterspørsel etter våre tjenester. Absolutt. Å samarbeide med europeiske selskaper kan styrke vår globale tilstedeværelse. Har du laget noen spesifikke forbindelser ennå? Ikke ennå, men jeg ønsker å undersøke potensielle partnere og nå ut til dem snart. Det er et smart trekk. Å bygge relasjoner internasjonalt kan åpne mange dører. Hvilke faktorer vil du vurdere når du velger partnere? Jeg vil fokusere på deres omdømme, kompatibilitet og om deres verdier stemmer overens med våre. Det er viktige kriterier. Å etablere gjensidig respekt og forståelse er nøkkelen til vellykkede partnerskap. Ja, og jeg tror å delta på internasjonale messer kan hjelpe oss med å etablere et effektivt nettverk. Leksjon 21. Betalingsmetoder for tjenester. Hei Anna, jeg har gjennomgått tjenestebetalingsmetodene våre, og jeg la merke til at noen krever forhåndsbetaling mens andre tillater betaling ved ankomst. Hei John, det er en viktig forskjell. Hva er fordelene med hver metode? Forskuddsbetaling garanterer forpliktelse fra kundene, mens betaling ved ankomst gir fleksibilitet. Det gir mening. Fleksibilitet kan tiltrekke seg flere kunder, spesielt de som er nølende med å forplikte seg. Nøyaktig. Men vi må også sørge for at kontantstrømmen vår forblir stabil. Hvordan tror du vi kan balansere begge alternativene? Kanskje implementering av et lagdelt system kan fungere. Kunder som betaler på forhånd kan få rabatt. Det er en god idé. Det stimulerer til tidlig betaling samtidig som det tilbyr fleksibilitet til andre. Ja, det skaper en vinn-vinn-situasjon. Har du tenkt på hvordan du kan kommunisere disse alternativene til våre kunder? Jeg tror tidlig og transparent kommunikasjon på nettsiden vår og under konsultasjoner vil være avgjørende. Leksjon 22. Utforske transportalternativer. Hei Anna, jeg tenkte på hvor godt forbundet byen er med busser og tog. Hei John, ja, det er en stor fordel for både beboere og besøkende. Hva har du i tankene for å reise? Vi kan ta tog og nyte den naturskjønne utsikten underveis. Det gjør reisen like hyggelig som destinasjon. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker togturer, de tilbyr et unikt perspektiv på landsbygda.
Har du tatt noen minneverdige togturer? Ja, jeg reiste en gang gjennom fjellene, og landskapet var fantastisk. Det var en bemerkelsesverdig opplevelse. Jeg kan bare forestille meg. Det er utrolig hvordan å reise med tog kan gi en så annerledes atmosfære sammenlignet med bilkjøring. Absolutt. I tillegg er det mer avslappende siden du kan lese eller til og med chatte med andre reisende. Og du trenger ikke å bekymre deg for trafikk. Tror du vi bør planlegge en togtur snart? Definitivt. Jeg vil gjerne utforske nærliggende byer og oppleve den lokale kulturen. Leksjon 23. Viktigheten av å sjekke inn. Morgen, Anna. Jeg leste akkurat om viktigheten av å sjekke inn for flyreiser. Hei John, det er et viktig tema. Hvor tidlig synes du reisende bør sjekke inn? Det anbefales generelt å sjekke inn minst 2 timer før flyreisen, spesielt for internasjonale reiser. Jeg er enig. Å ankomme tidlig kan bidra til å lindre stress og sikre at alt går på skinner. Hva pleier du å gjøre i løpet av den tiden? Jeg liker å ta en kaffe og slappe av før jeg går til porten. Det er en fin måte å starte reisen på. Det er en god idé. Jeg tar meg ofte tid til å gjennomgå reiseplanen min og dobbeltsjekke bagasjen. Ja, det å være organisert kan utgjøre en betydelig forskjell. Har du noen gang gått glipp av et fly på grunn av sen innsjekking? Heldigvis, nei. Men jeg har sett andre skynde seg, og det er ganske stressende å se på. Det forsterker behovet for god tidsstyring. Nøyaktig. Planlegging fremover er nøkkelen til en hyggelig reiseopplevelse. Leksjon 24. Fortellerreisen. Hei, Anna. Jeg har reflektert over historiefortelling og hvor viktig det er å formidle budskap, selv ufullkommen. Hei John, det er en dyp tanke. Hva inspirerte denne refleksjonen? Jeg leste at selv om romanen min var inkompetent, ville forsøket på å gjenfortelle historien fortsatt ha verdi. Det er et interessant perspektiv. Hver historie har potensial til å få gjenklang hos noen, uavhengig av dens utførelse. Nøyaktig. Det understreker viktigheten av å dele erfaringer og perspektiver, ikke sant? Absolutt. Historier kan inspirere til forandring, vekke følelser og skape forbindelser mellom mennesker. Har du noen gang følt deg rørt av en historie, selv om den ikke ble perfekt fortalt? Ja, definitivt. Noen ganger kan lidenskapen bak historiefortellingen være mer virkningsfull enn selve historien. Det er så sant. Det minner oss om at historiefortelling er en reise verdt å legge ut på, uavhengig av utfallet.